Ja, takk skal du ha. Jeg skal også ut og debattere denne pakka vi har lagt fram, og jeg tror det er lurt at jeg bruker litt tid på det, blant annet på diverse direkte TV-sendinger. Men takk for en god debatt, takk for veldig mange innlegg, og det speiler bredden, det speiler kvaliteten i denne kongressen. Og til alle sammen vil jeg si følgende. Jeg er ikke her alene, jeg har med mange medarbeidere, folk, som noterer, tar med seg ting, og det er en del av den faglige politiske dialogen som jeg har sagt på så mange forbundslandsmøter, at vi hører, noterer, og selv om jeg ikke da svarer på alt, så er det ikke bortkast å si det, fordi det er innspill vi tar med oss. Men jeg skal kommentere et par, tre ting likevel. Det ene er pensjon. Altså, det er riktig at ikke alle, og det gjelder spesielt kvinner, kan gå av med tidligpensjon fra 62 år. Til det så er det å si tre-fire ting. Det ene er at det endrer seg veldig når det har gått ett eller to år. Altså fordi du skal jo tjene opp et minimum for å kunne gå av. Og fra 64 år så er det omtrent 100% som kan gå av med tidligpensjon. Det er det ene. Det andre er at dette endrer seg over tid. Fordi opptjeningsreglene blir jo stadig bedre. Slik at allerede fra 1963-kullet, altså de som er litt eldre enn meg, så vil det sannsynligvis være opp mot 100% som kan gå av med den nye tidligpensjonsordningen og med AFP. Men det tredje å si, det er at vi må sammenligne likt med likt. For det var jo ikke slik at før kunne alle gå av fra 62 med god pensjon. Der var det også opptjeningskrav. Og det er jo ikke slik at man da, av hvem som helst kunne gå av fra 62 med full pensjon. Det var mange som ikke hadde rett til AFP den gangen også, for ikke hadde tjent nok. Og så kommer det viktigste. Vi må huske på at det var veldig mange mennesker som jobbet i bedrifter uten AFP. De hadde bare folketrygd. Og for dem var aldersgrensen 67 år. Ikke sant? Det nye nå er at vi har innført 62 i folketrygden for alle. Så veldig mange, ikke minst lavtlønte kvinner, hadde null og absolutt null rett til noe som helst pensjon mellom 62 og 67 år. Det var først når det ble 67 at de fikk pensjon. Og da var det bare ett alternativ, var uføretrygd. Så det nye nå er at helt nye grupper får et tilbud om pensjon fra 62 år. Så det er i hvert fall ikke verre enn det var før. Det er i hvert fall bedre. Det er mitt hovedpoeng. Det er også en klar forbedring i pensjonssystemet, selv om jeg aksepterer selvfølgelig at det alltid er et dilemma at du må ha noen inngangskrav til en ordning, og derfor kan ikke alle komme inn, men det er bedre. Altså det er flere som får den muligheten nå enn det var før, så det har gått i riktig retning. Så er det sosial dumping, sånn som veldig mange tok opp, og det er veldig bra. Og der tror jeg bare skal si to-tre sånne, ta for eksempel den der Hardangerbrun, jeg vet ikke noe om det. Jeg kjenner ikke detaljene i det, men jeg har i hvert fall sørget for, eller jeg har ikke sørget for, men kontoret mitt har sørget for, at nå skal det bli et møte mellom Samferdselsdepartementet og dere, så vi får en politisk dialog om det som måtte ha skjedd der. Det bruker jeg bare som et eksempel på følgende. At vi, ja. At i hvert fall ikke jeg, og det er egentlig ikke heller politikere som skal gå rundt og ta stilling til hvert enkelt eksempel. Der har vi tilsyn, der har vi i siste instans domstolene som vurderer om ting er riktig eller galt, tariffnemnd og den type ting. Men vi skal sørge for at systemene er der, som følger opp de påstander eller de eksempler som kommer på at ting ikke fungerer, at det er sosial dumping. Og da er en del av det er den politiske dialogen. Men jeg vil også si at en del av det faglige politiske samarbeidet er at vi har en del mennesker som har sine bein både i fagbevegelsen og i partiet. Ikke sant? For eksempel Norvald Mo, som er borte i Arbeidsdepartementet, han er en viktig kontaktperson for dere. Mette Nord, som er hos meg, viktig kontaktperson for dere. Fordi det er en måte å ta opp store og små ting på, oppklare store og små saker på. Så jeg vil nesten si at de enkelteksemplene, enkeltspørsmålene dere har om tredje tiltaksplan mot sosial dumping, gå til Norvald, så får han svaret. For han som har laget den, neida, ikke bare han, men han har i hvert fall vært med på det. Slik at det er også en del av det faglige politiske, det er at vi har nære og tette bånd, snakker nett med hverandre. Så var det et annet eksempel på det samme, det er Peter fra manuellterapeutene. Altså den saken er tatt opp, det med autorisasjon. Og jeg bare sier at det er enormt engasjement på begge sider der. Så jeg kan ikke, det jeg kan si til deg nå, at vi får ha dialog om det, det er til drøfting, til vurdering.
Og det er en sak som er tatt opp fra flere i LO-ledelsen, og jeg forstår viktigheten, og så får vi ha fortsatt dialog om den saken. Og sånn er det med mange andre enkeltsaker, der det ikke alltid kommer på plass med en gang, men der vi i hvert fall har tett kontakt og ofte finner gode løsninger. Så tar jeg en annen problemstilling, fordi man er nødt til å si noe om noe overordnet. Og det var Jeanette Syversen, tror jeg du heter, fra Hordaland, som var opptatt av oppdrag til leverandørindustrien, til verftene, til oljesektoren. Ja, det er et problem at mange oppdrag har gått ut av landet. Og det paradokset er jo at det har vært enorm økning i investeringer, men mye går til utlandet. Og da er problemet at det er egentlig ikke mangel på prosjekter, men det er for få som går til Norge. Vi snakker om en dobling i investeringene. Og da er spørsmålet, hvorfor går for litt til Norge? Og jeg tror en grunn er jo kostnadsbevisstheten i selskapene. De kan ta sjanser i forhold til overskridelser i andre land, fordi 90% av regningen tar staten. Så jeg tror faktisk at altså det at vi nå sier at de skal ta en noe større del av den regningen selv, at altså vi tar ikke 90% på skatten og 10% på selskapene, men litt mer på selskapene og litt mindre på staten, det vil gjøre at de blir noe mer bevisste, noe mer varsomme risiko, og dermed vil det kanskje øke sannsynligheten for at oppdrag kommer til Norge. Det er det ene. Og det andre med den pakka er at den gjør jo norske verft mer konkurransedyktige, dels fordi investeringer blir billigere gjennom de nye statsavskrivningene, og dels ved at de får redusert bedriftsskatt. Så ser jeg at nå sier alle partier at dette er kjempefint, og det er bra, skal jeg være glad for det. Men jeg merker meg 2-3 ting. Det ene er at mange av dem har ikke tenkt å finansiere pakka. Ikke sant? De er bare for kuttene. Men vi har lagt frem en pakke som går i null. Dette er ikke en pakke for skattekutt, dette er en pakke for skatteomfordeling, for flytting av skatt. Og det har Arbeiderpartiet gjort hele tiden, regjeringen gjort mange ganger. Vi har gjort mange ting, vi har lavet mer rettferdig skattesystem og holdt det totale skattenivået. For eksempel formuesskatten, vi har halvert andelen som betaler formuesskatt, men vi har tatt et hull på bunnen, på toppen, slik at summen er ikke redusert skatt, men mer rettferdig skatt. Så det er ikke noe nytt at vi omfordeler skattebyrde. Men det vi ikke gjør er å redusere det samme skattenivået, simpelthen for vi mener at vi trenger de penger i fellesskassa. Og det rare nå er at alle da er veldig for disse her reduksjonene, men de begynner å sette spørsmålstegn ved inntektene, det holder ikke. Og det andre de sier at dette er, har de foreslått hele tiden? Nei, det har de ikke gjort. De har foreslått kutt i personbeskatningen. I formuesskatten som personen betaler, de har ikke foreslått lavere satser for bedriftene. Så nå prøver de ufarlig å gjøre det, fordi de altså har gått for andre ting, og de kommer til å slite nok med å finansiere sine kutt på person, på formuesskatt, til at de egentlig har penger til disse tiltakene her som er rettet mot bedriftene. Så det er en god pakke, og den bidrar også til å få oppdrag hjem. Da tror jeg at jeg skal ut og slåss for denne pakken i TV2 og andre steder, men bare si at jeg synes det er mange gode innlegg, fått det med meg og notert, og så sitter det folk igjen her og fortsetter og noterer. Så vi skal fortsette dialogen. Og så kommer jeg på festen, så da kan vi jo fortsette å snakke om alle disse tingene her. Takk skal du ha. Takk.